Og hørte på oss, som også var årets europamesterskap. Og det vil kaste
tre såkalte hovedsponsorer. Vi har Heidelberg Materials nå ved AS. Joakim Svein mot toppen, så håper vi at han også, ja, blir den første bil igjennom. Det er jo det store spørsmålet. Vi har neste igjennom. Han skriver ikke fra. Gjennom de to første punkter. Den berøringen tror jeg var indirekte. Vi får se hva dommerne sier. Han er så fint. Gjennom. Første bil igjennom, noen fader ble det, men det var en frekk linje av Joakim Knudsen. Vi har ned, kjører denne fin
full retard. Han med helt i toppklapper i går, kom til tidsvalget hvor han kjørte i stykket og ganske kraftig dessverre. Og så en av de som var helt oppe i toppen etter to runder i året denne, men Torsdagens dårlig resultat, det gjør at i dag er det bare en ting som gjelder. I dag er det seier eller ingenting. Vinner han ikke i dag, så skal det bli vanskelig for Bjarni Thor Nordahl, som kører krakken. Kakken, som betyr is på Island. Han er i Danmark. De danske teamene har vært på dominert her i Kjent tidligere i motorbike-klasse. Og en berøring der med bakhjulet, det blir ingen toppstopp. Yeah.